Markus evangeliet begynner i første kapittel med å fortelle om døperen Johannes sitt virke, om Jesu dåp og Jesus som fristes i ødemarka. Det er kort og raskt fortalt, bare 13 vers. Og så leser vi i vers 14-15, like før det står om at Jesus kaller de første læresveinene, at da Johannes var sett i fengsel, kom Jesus til Galilea og forkynte Guds evangelium og sa, «Tida er inne, og Guds rike er kommet nær. Vend om og tro på evangeliet.» Slik introduseres, eller oppsummeres, det Jesus forkynte. «Tida er inne, og Guds rike er kommet nær. Vend om og tro på evangeliet.» Tro på dette gledesbudskapet. Helt fra begynnelsen var budskapet om Guds rike midt i sentrum av Jesu forkynnelse. Dette ser vi også i Matteus og Lukas evangeliet, at de samler eller oppsummerer Jesu forkynnelse i dette, at Guds rike er kommet nær. I Matteus 4,17 står det, «Fra den tid tok Jesus til å forkynne, «Vend om, for himmelriket er kommet nær.» Og 6 vers etter, leser vi at «Siden for Jesus omkring i hele Galilea, han underviste i synagogene deres, forkynte evangeliet om riket, og lekte all sykdom og plage hos folket.» Eller som det også står i Lukas evangeliet, når Jesus sender ut de 72 av de som fulgte han, til alle byene og bygdene han selv skulle til. Da forteller han først hva de skal gjøre når de kommer til et sted. «Når de kommer inn i en by, og de tek imot dykk, så et det de set framfor dykk. Læk de syke der og si, Guds rike er kommet nær til dykk.» Jesus talte mye om Guds rike. Og i tekster som er satt opp for i dag, får vi høre noe av det Jesus forkynte og underviste om Guds rike. 2 korte lignelser. Det står skrevet i evangeliet etter Markus, i det 4. kapittel. Han sa, «Med Guds rike er det slik. Det er som når en mann har sådd kornet i jorda. Han søv og står opp. Det blir natt og det blir dag. Og kornet gror og veks. Han vet ikke hvordan det går til. Av seg selv bær jorda grøde. Først strå, så aks, så fulle korn i akse. Så snart grøa er mogen, svinger han sigden, for høsten er kommet.» Og han sa, «Hva skal vi sammen likne Guds rike med? Hva likning skal vi bruke? Det er som sennepsfrø. Når det blir sådd, er det mindre enn noe annet frø på jorda. Men når det er sådd, skyter det opp og blir større enn alle hagevokstrer, og får så store greiner at fuglene under himmelen kan bygge reir i skuggen av det. Med mange slike likninger taler han ordet til deg, så mye de var i stand til å høre. Uten likninger taler han ikke til folket. Men når han var alene med læresveinene sine, forklarer han alt for deg.» Slik lyder det hellige evangelium. I Fader vår ber vi, «Lat riket ditt komme.» Hva betyr det? Hvordan skjer det? Guds rike kommer. Og det er som når en mann har sådd kornet i jorda. Det er som sennepsfrø. Frø og planter er underlige ting. Forunderlige ting. Alt som lever og vokser er ganske forunderlig. Jeg kan ikke påberope meg å være noen dyrkdreven gartner. Men i fjor, eller når det var, så hadde jeg et område utenfor huset mitt, der jeg hadde gravd opp røtter og forskjellige ting, og styrt på så det bare var moll alt sammen. Og så hadde en nabo noen år tidligere gitt meg en sånn halvfull sekk med plenfrø. Jeg vet ikke om det akkurat hette plenfrø, men sånne frø som lager plen da. Og de sto i garasjen og hadde stått der lenge. Og jeg var ikke helt overbevist om at det enda var noe liv i de.
Men tenkte at ja, ja, det hadde vært et forsøk. Og så kastet jeg det ut, så noenlunde jevnt. Og så ble det plen. Det vokste opp helt av seg selv. Det var frøene som sørget for det. Vekstprosesser i naturen er noe vi kan være delaktige i. Vi kan legge til rette for og gjøre slike ting som vi vet at kan sette i gang eller gi næring til en vekstprosess. At nytt liv får spire fram. Men selve livet i et frø og veksten i en plante, det er helt utenfor vår kontroll. Det skjer djupest sett uavhengig av oss. Det er frø selv som spirer, og så skjer denne forunderlige prosessen. Så kaller vi det for fotosyntese, men vi skjønner jo likevel ingenting av hvordan det går for seg. At sollys og vann blir til planter som vi kan ta på, se på, plukke, som vi kan ete, bli mett av. Noen bittesmå frø blir til trær vi bygger hus av. Og planter bærer frø i seg, som blir til nye planter. I samme kapittel som de to lignelsene vi nettopp leste, finner vi også lignelsen om såmannen. I den lignelsen er Gud såmannen som sår ut sitt ord. Når dette ordet, kornet, havner i god jord, når det blir tatt imot og hørt, da vokser det fram mennesker som bærer frukt, som gir grøde. Grøa er menneskene som hører og tar imot ordet. Og de blir selv bærere av nye såkorn. Så blir det i såmannslignelsen listet opp ulike ting som kan hindre at ordet blir hørt og tatt imot. Så det kan spire, slå rot, gi grøde. Det er nesten som det listes opp advarsler, eller at det gis en formaning om, en oppfordring om at vi må være lydhøre og ta imot ordet. I brevtekster som er satt opp for i dag, fra Romerne 10, holder Paulus fram at troa kommer av Kristi ord som blir forkynt. Hver den som kaller på Herrens navn skal bli frelst. Men hvordan kan de kalle på en de ikke tror på? Og hvordan kan de tro på en de ikke har hørt om? Og hvordan kan de høre uten at noen forkynner? Og hvordan kan de forkynne dersom de ikke blir utsendt? Som det står skrive, hvor vakre de er, føtene til de som kommer med gledebåd. Men ikke alle var lydige mot evangeliet. Jesaja sier, Herre, hvem trodde båskapen vår? Så kjem da trua av båskapen en høyrer, og båskapen kjem ved Kristi ord. Jesus sammenligner Guds rike med at en mann har sådd korn, som gror og vokser, først strå, så aks, så fulle korn i akset. En prosess som fører til moden grøde. Og denne vekstprosessen er Guds verk. Gud kaller oss både til å høre og ta imot hans ord. Og han kaller oss til å gi ordet videre, forkynne det, sende folk som kan forkynne og selv gå med Guds ord. Vi er kalt til å være delaktige. Men vi må aldri innbille oss at vekst i Guds rike er resultat av våre prestasjoner. Det er ordet som er levende, og som skaper noe i mennesker som hører det og tar imot det. Og dette er det Gud som gjør. Paulus konkluderer også på denne måten når han i Korinterbrevet tar et oppgjør med at noen av de kristne i Korint sier de holder seg til Paulus, mens andre sier de holder seg til Apollos. Hvem er vel Apollos, og hva er vel Paulus? Tjenere som hjelpte dykk til tru. Begge gjorde vi det Herren hadde sett oss til. Jeg planta, Apollos vattna, men Gud ga vekst. Så er det ikke noe, hvorki den som planter eller den som vattner. Bare Gud er noe, han som gir vekst. Det er Gud som gir vekst. Men når Gud gir vekst,
da bærer vi frukt. Et kornaks en frøbærer, og disse frøene havner jo etter hvert i jorda. Og hvis de lander i god jord, så vil de gjøre at nye kornaks skyter opp der det sto. Og dermed havner ikke vi på sidelinja i Guds gjerning på jord. Når Guds rike vokser, så vi mennesker en del av det. Han har gjort det slik at veksten han skaper plasserer oss midt i hans rikes vekst. Det skjer i oss, mellom oss, iblant oss. Guds rike inni oss. Guds rike midt iblant oss. Guds rike nær. Det Guds verk, og vi hans medarbeidere. For vi Guds medarbeidere. Det Guds åkerland, Guds bygning. Den kjente barnesangen om å bygge Guds rike, bygge Guds rike, bygge Guds rike her på jord, burde kanskje ha en fotnote om at måten vi bygger Guds rike, ved at Gud skaper vekst. Først strå, så aks, så fulle korn i akset. Så kan det jo fort være at vi tenker med oss selv at vi synes det lite vekst å se i egne liv. At det vanskelig å se at vårt virke fruktbart og grøderikt. Kanskje skulle vi gjerne sett at det var fulle kornaks, men synes at det vanskelig å se det i vår hverdag. Lignelsen om sennepsfrø lærer oss å ha tillit til at Gud kan la små stusselige frø vokse og bli noe stort. Det bitte lille, stusselige og ubetydelige vesle sennepsfrø blir større enn alle andre hagevekster. I Guds kongerike det andre regler som gjelder enn i våre riker. I Markus 10 taler Jesus om hvordan det i Guds rike, og viser hvordan det annerledes enn i de rikene vi mennesker lager. Suksess i Guds rike måles ikke på samme måten som i våre samfunn. Det vet at de som blir reknet for å være fyrster over folka, undertrykker de, og stormennene deres styrer med hard hand. Men slik det ikke blant dykk. Den som vil være stor blant dykk skal være tjeneren dykker, og den som vil være først blant dykk skal være slave for alle. For ikke en gang menneskesonen kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi livet sitt til løsepenge for mange. Når vi i Fader vår ber, lat riket ditt komme, det jo på en måte litt underlig, litt absurd. Den allmektige Gud som fra evighet til evighet, skulle vel ikke trenge at vi ber om at hans rike skulle komme? Det kommer vel av seg selv når han vil det. Guds kongsmakt må vel være fra evighet til evighet og være gjeldende alltid og alle steder. Ja, det ingen tvil om det. Men når vi ber «lat ditt rike komme», det bønn om at Gud må skape vekst i vårt indre. At hans rike må komme til syne i fellesskapene vi del av. At hans rike må bli nærværende for oss, her og nå. At han må åpne våre øyer, slik han åpna øynene til Bartimeus, så vi kan se Jesus og følge han. Hvis vi tenker om Guds rike som et sted, som en konkret plass det går an å være i eller utfor, så det bønn om at stedet vi står, plassen vi befinner oss, må være i Guds kongerike. Gud, vær Herre her. La det være ditt herrevelde som råder her. Må du være Herre i mitt liv, i min heim, i vår kyrkjely. Ære være Faderen og Sønnen og den Hellige Ande, som var, og være skal, en sann Gud, fra evig til evig. La oss be. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme.
Låt viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Ge oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skuld, slik vi også tilgir våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det onde. For riket ditt, makta og ære i all evighet. Amen.